Kjære menighet, vår Herre Jesu Kristi nåde, Guds kjærlighet og den hellige ånds samfunn være med dere alle. Pinsen den glemte høytida? Mange kjenner godt til bakgrunnen for jul og litt til påskehøytida. Men hvorfor feirer vi pinse? Jo, fordi Den hellige ånd kom som kraft over disiplene, og kirka begynte å bre seg over hele den skapte verden. Men vi feirer ikke bare pinse til minne om noe som skjedde for lenge siden. Vi feirer òg pinse i dag, fordi Guds ånd er nær oss nå og vil forme våre liv og våre fellesskap i 2021. La oss sammen folde hender og takke og be. Hellige Gud, vi er samlet for ditt ansikt for å møte din kjærlighet og sannhet. Du sendte tunger av ild over disiplene og fulgte dem med din hellige ånd. Send oss din ånd og gjør oss åpne for det du vil gi oss. La ditt ord slå rot i våre hjerter, så Kristus lever i oss, og vi blir ett i deg og tjener deg i alle ting. Vår Herre Jesus Kristus sier i sitt ord, «Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte, og av hele din sjel og av all din forstand. Dette er det største og første bud, men det andre er like stort. Du skal elske de neste som deg selv.» La oss i lys av dette sammen bøye oss for Gud og sammen bekjenne våre synder. Gud, vær meg nådig. Tilgi meg min synd for Jesu Kristi skyld. Skap i meg et rent hjerte og gi meg kraft til nytt liv ved din hellige ånd. Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Med takk og med glede så skal vi i dag ta imot Olivia Reinlund Bjørnesøy og bære henne fram til Gud i den hellige dåpen. I dåpen så tar Gud imot oss og forener oss med den korsfestede og oppstandne Jesus Kristus. I den lille Bibelen
Johannes 3, 16, så står det: «For så høyt har Gud elsket verden, at han ga sin sønn den enbårne, for at hver den som tror på ham, ikke skal gå fortapt, men ha evig liv.» Og nå skal vi få høre onkel Lars Georg og dåpsmor Miriam lese dåpstekstene for oss. Vær så god. Og vi skal først få høre Jesu ord, der han sier hvor vennlig han tar imot barn og åpner Guds rike for oss. I Markus 10, 13-16 står det: «De bar små barn til ham for at han skulle røre ved dem, men disiplene viste dem bort. Da Jesus så det, ble han sint og sa til dem: La de små barn komme til meg, og hindre dem ikke, for Guds rike tilhører slike som dem. Sannelig, jeg sier dere, den som ikke tar imot Guds rike slik som et lite barn, skal ikke komme inn i det. Og han tok dem inn til seg, la hendene på dem og velsignet dem.» Skal vi videre få høre Jesu ord om dåpen og tro? Matteus 28, 16-20. Men de 11 disiplene dro til Galilea, til fjellet der Jesus hadde sagt han ville møte dem. Og da de fikk se ham, falt de ned og tilba ham. Men noen tvilte. Da trådte Jesus fram og talte til dem: «Jeg har fått all makt i himmelen og på jorden. Gå derfor og gjør alle folkeslag til disipler. Døp dem til Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn, og lær dem å holde at det jeg har befalt dere. Og se, jeg er med dere alle dager inntil verdens ende.» Vil dere som er foreldre og dere som er faddere reise dere nå der dere nå sitter? Dere skal reise dere, for i dag skal dere være vitner om at Olivia blir døpt med den kristne dåpen. Og sammen med menigheten vår her på Åkra og hele Jesu verdensvide kirke, så får dere del i et hellig ansvar og oppdrag. Dere skal vise omsorg for Olivia. Dere skal be for henne. Dere skal lære henne selv å be og hjelpe henne til å bruke Guds ord og delta i den hellige nattværen, så hun kan leve og vokse i den kristne troen som vi i dag blir døpte. Skal vi alle sammen reise oss og sammen bekjenne forsakelsen og troen som vi døpes til? Og i dag, på høytidsdag, så bruker vi den nikenske trosbekjennelsen. «Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Vi tror på en Gud, den allmektige Far, som har skapt himmel og jord, alt synlig og usynlig. Vi tror på en Herre, Jesus Kristus, Guds enbårne Sønn, født av Faderen før alle tider. Gud av Gud, lys av lys, sann Gud av sann Gud, født, ikke skapt, av samme vesen som Faderen. Ved ham er alt blitt skapt. For oss mennesker og til vår frelse steg han ned fra himmelen, og ved den hellige ånd og av jomfru Maria ble han menneske av kjøtt og blod. Han ble korsfestet for oss under Pontius Pilatus, led og ble begravet, oppstod den tredje dag etter skriftene og for opp til himmelen, sitter ved Faderens høyre hånd, skal komme igjen i herlighet for å dømme levende og døde, og hans rike skal være uten ende. Vi tror på den hellige ånd, som er Herre og gjør levende, som utgår fra Faderen og Sønnen, tilbes og æres sammen med Faderen og Sønnen, og som har talt gjennom profetene. Vi tror på en hellig, allmenn og apostolisk kirke. Vi bekjenner en dåp til syndenes forlatelse,
og venter de dødes oppstandelse og et liv i den kommende verden. Amen. Skal vi be. Barmhjertige Gud, vi takker deg for at dåpens vann ved ditt ord er nådens kilde, der du tilgir oss vår synd, frelser oss fra dødens makt og gir oss løfte om det evige liv. Send din ånd, så deg som døpes, reises opp til det nye livet med deg, Herre Jesus Kristus. Før dåpen så synger vi to vers av dåpsalmer i sammen. Gud skapte lyset og livet om meg. Hva heter barnet? Vil dere at Olivia skal døpes til Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn og oppdras til et liv i den kristne forsakelse og tro? Gud bevarer din utgang og din inngang fra nå og til evige tid, Olivia. Jeg tegner deg med det hellige korsets tegn til et vitnesbyrd om at du skal tære den korsfestede oppstandende Jesus Kristus og tro på han. Olivia, etter vår Herre Jesu Kristi ord og befaling, døper deg til Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Olivia, den allmektige Gud har nå gitt deg sin hellige ånd, gjort deg til sitt barn, og tatt deg inn i sin troende menighet. Han styrker deg med sin nåde til det evige liv. Fred være med deg. Og da holder hun godt frem, så vi ser nå Olivia. Her er hun, vår søster i Jesus Kristus. La oss ta godt imot Olivia, og ta henne med i bønnene våre når vi ber. Og Jesus, han sier i sitt ord, «Jeg er verdens lys». Og den som følger meg skal ikke vandre i mørket, men ha livets lys. Og her brenner Olivia sitt dåpslys, som et tegn på at Jesus vil være ditt lys og gå med deg i livet ditt, Olivia.
I 1. Peter 1,3 står et flott ord. Lovet være Gud, vår Herre Jesu Kristi Far, han som med sin rike miskunn har født oss på ny ved Jesu Kristi oppstandelse fra de døde. Da skal vi synge sammen det siste verset av dåpssalmen. Til ordets del på pinsedag. La oss nå be dagens bønn og høre Herrens ord. Hellige Ånd, vår livgiver, vi takker og lovpriser deg. Du kom med din ild over disiplene pinsedag og ga dem visdom og kraft. Vi ber deg, hold troen og kjærligheten brennende blant oss, så vi frimodig forkynner evangeliet om Jesus Kristus, vår Herre, han som med deg og Faderen lever og råder, en sann Gud, fra evighet og til evighet. Amen. Det står skrevet i 1. Mosebok. I begynnelsen skapte Gud himmelen og jorden. Jorden var øde og tom. Mørket lå over dypet, og Guds ånd svevde over vannet. Da sa Gud, «Det skal bli lys», og det ble lys. Gud så at lyset var godt, og Gud skilte lyset fra mørket. Gud kalte lyset dag, og mørket kalte han natt. Og det ble kveld, og det ble morgen første dag. Det står videre skrevet i apostlenes gjerninger. På pinsedag var det 12 apostlene samlet i Jerusalem. Plutselig lød det fra himmel som når en kraftig vind blåser, og lyden fylte hele huset hvor de satt. Tunger av ild viste seg for dem, delte seg og sette seg på hver enkelt av dem. Da ble apostlene fylt av den hellige ånd. På plassen ut forbi var det folk som var kommet langveis fra for å feire pinse. Da de hørte lyden, stimlet de en stor folkemengde seg sammen. Folk sa, «Hva er den lyden? La oss gå og se hva det er for noe.» Apostlene hadde aldri lært noe annet enn sitt eget språk. Nå begynte de plutselig og taler Guds ord på mange forskjellige språk. «Er de ikke fra Galilea, alle disse som taler?» spurte en. «De snakker jo gresk», sa en andre, «og arabisk og egyptisk.» En sa begeistret. «Tenk, alle kan høre Guds ord på sitt eget språk. Er det ikke fantastisk, dere?» «Tøys og tull», sa en andre. De har drukket seg fulle på vin. Det er det de har. Hør godt etter. Kom nærmere, ropte Peter. Disse menneskene er ikke fulle av vin. De er fulle av den hellige ånd. Peter fortsatte. Nå skjer det som er sagt gjennom profeten Joel. I de siste dager, sier Gud, skal jeg øse ut min ånd over alle mennesker. Den dagen kom omkring 3000 mennesker til tro på Jesus. De ble døpt
og ble med i menigheten. Slik lyder Herrens ord. Dette hellige evangeliet står skrevet så evangelisten Johannes. Jesus sier, «Dersom dere elsker meg, holder dere mine bud. Og jeg vil be min far, og han skal gi dere en annen talsmann som skal være hos dere for alltid. Sannhetens ånd, som verden ikke kan ta imot. For verden ser ham ikke og kjenner ham ikke, men dere kjenner ham, for han blir hos dere og skal være i dere. Jeg lar dere ikke bli igjen som foreldreløse barn. Jeg kommer til dere. Snart ser ikke verden meg lenger, men dere skal se meg. For jeg lever, og dere skal også leve. Den dagen skal dere skjønne at jeg er i min far, og at dere er i meg, og jeg i dere. Den som kjenner mine bud og holder dem, han er det som elsker meg. Og den som elsker meg, skal min far elske. Ja, også jeg skal elske ham og åpenbare meg for ham. Slik lyder det hellige evangeliet. Er menneske. Jeg mener ikke sånn fysisk, kroppen vår liksom, men personligheten vår, karakteren vår og væremåten vår. Altså, ikke det vi ytre sett ser, men det vi møter i møte med hverandre. Når noen for eksempel beskrives på den ene siden som et sjeldent varmt og vennligsinnet medmenneske, eller motsatt, som en skikkelig vriampeis, så er det ikke det vi ser vi refererer til, men det er vedkommendes væremåte, det vi møtte og opplevde. Vi mennesker, vi kommer i ulike former og med ulike forutsetninger ved inngangen til livet. Vi kommer med et særegent utgangspunkt, alle sammen. Bladet har en unik form, om du vil, men det farges og det preges like fullt i stor grad av livet. Mennesket er formbart, og mennesket er fargebart. Det kan vi slå fast. Men trolig så vil mange også si seg enige i at vi mennesker vi er mer formbare i yngre år enn vi er senere i livet. Senere i livet så avhenger nok formbarheten vår mer av hva grad av ydmykhet og lærevillighet vi har med oss videre. Men langt på vei er det jo naturlig at vi på noenlunde blir stabile i vår personlighet, i vår karakter og i vår varemåte i møte med andre. Men det er like fullt grunnleggende sunt å bevare den ydmykheten, bevare lærevilligheten og formbarheten gjennom livet. I starten av livet, i barne- og ungdomsårene, er vi i større grad mottagelige for omgivelsene sin påvirkning på oss. Noen sier at de første 6 årene av et menneskes liv har enormt å si for det mennesket sin utvikling. For utviklingen av en sunn selvfølelse og en trygg robusthet
i møte med livet. Det finnes absolutt mennesker som har klart seg tross en dårlig oppvekst, men sjelden uten sår. En kjærlig og trygg oppvekst med voksenpersoner som ser en, holder av en og veileder en, det kan knapt overvurderes. Og derfor er vi også grunnleggende opptatt av barn og ungdom i kirka. Fordi vi vil bidra til at unge mennesker får hjelp til en kristen tro, kristen livsmestring og virkelighetsforståelse. Jern, materialet jern, er i utgangspunktet ikke særlig formbart. Det er så hardt at det brukes i konstruksjon av bygninger fordi det er så sterkt og så stabilt og har så gode bæreevne. Men om du varmer opp jernet skikkelig varmt, så det blir rødglødende, så blir det plutselig skikkelig formbart. Og mange av oss ser gjerne for oss smeden som står der og varmer opp jernet og former det med hammeren sin ved grua. Noen mennesker, de blir med året litt sånn som jern. De blir så harde og så kalde at du klarer ikke å endre dem om du forsøker med all makt. Men i møte med kjærlighetens varme, så kan selv den hardeste jernmann eller kvinne bli myke og formbare på nytt. Og Bibelen, den inneholder en del sånne historier om mennesker som møtte Jesus og den ånd han var fullt av, og som gikk fra å være harde til å bli formbare og formet på nytt etter Jesu forbilde. Hadde ikke Jesus trodd at mennesker var formbare, at det var håp, hadde ikke vært noe poeng for han og sagt, følg meg. Det var mye snakk om formbarhet nå. Hvor er det jeg vil hen? Jo, i dag så er det pinsedag. Og vi markerer høytidsdagen da den hellige ånd kom til utrustning over disiplene. Og hellige ånden den kom for å forme mennesker. For å forme de truende, for å forme Jesu kirke på jord. Slik at den skulle være i stand til å vitne om Jesus, vår frelser og Herre, verdens eneste sanne frelser og Herre, med troverdighet og med gjennomslagskraft i både ord og gjerning. Men dette her med den hellige ånd, det er diffust for mange av oss. Faderen, den har vi noenlunde taket på, og sønnen er relativt konkret. Men ånden er litt sånn i tåka. Den treenige Gud kan ikke forklares eller fanges inn i menneskelige ord. Men trosbekjennelsen, den hjelper oss til å sette ord på mysteriet. Og den atanasianske trosbekjennelsen, ikke like godt kjent som de andre, men den nå hører med og er en del av vår arv fra Oldkirka, vår felles kristne arv. Der står det, slik er Faderen Gud, Sønnen Gud, og den hellige ånd Gud. Og likevel er det ikke tre guder, men én Gud. Bibelen beskriver den hellige ånd som en kraft fra det høye. En hjelper, en trøster, en veileder og utruster. Den beskrives i form av ild og i form av duer, som ungene på onsdagsklubben lagde her tidligere i veka i lag med Arne Gull. Men den hellige ånd er ikke låst i noen form, men former like fullt menneskers hjerter og menneskers sinn etter Jesu forbilde. Ånden er ikke den vi hører mest om gjennom Bibelen. Men det er nok også noe av poenget. For åndens oppgave er å peke på Jesus etter Faderens vilje. Men hvordan skjer det da at den hellige ånd former den troende? Ja, alle Guds veier er ikke åpenbart for oss, men noe kan sies. Helligånden former oss når vi åpner Bibelen for å bli bedre kjent med Gud. Ordet og ånden virker i sammen. Helligånden former oss når vi folder hendene våre for å be. Bønn,
Det har aldri meint å være en sånn flukt ifra virkeligheten, men en kilde og et møte med Gud til styrke og til kraft i virkeligheten. Og like sunt som det er at hjertet vårt slår, så er det at bønnen går og går som en rytme i livet vårt. Helligånden er nær oss nå, i det kristne fellesskapet, og former oss. Helligånden former oss når vi rekker våre tomme hender fram, som tomme skåler, som vi senere skal synge, og tar imot Jesus i brød og vin, til styrke for vår tro, og til frelse for vår sjel. Og Helligånden former oss også når vi reflekterer over livets erfaringer, i rammer av Guds nærvær, sånn at både våre feiltrinn og våre suksesser blir kilder til vekst. Den falske bønnen bekrefter oss alltid kun ensidig, men den sanne bønnen, i den sanne bønnen, så møter Gud oss med nåde og med sannhet til vekst. Men hva er så målet da for den hellige ånds formgivning? Er det ikke for å gjøre oss til supermennesker, men det er for å lede oss mennesker tilbake til det vi var skapt til fra begynnelsen av. Vi hørte Anne Gunn lese fra første Mosebok at ånden svevde over vattnet ved verdens skapelse. Den hellige ånden er virksomme for å gjenopprette det som ble ødelagt ved syndefallet. Ånden vil lede oss og forme oss tilbake til den relasjonen med Gud vi var skapt til å leve i fra begynnelsen av. Som Guds elskede barn av en himmelsk far. Forme oss til ærlige, ekte og sanne mennesker med en levende tro, et evigt håp og en virksomme kjærlighet etter Jesu form. Salmeboken vår, den har mange flotte melodier, sterke tekster, men salmeboken er jo langt på vei en bønnebok. Og nå skal vi be, og jeg vil be en bønn og et salmevers som har blitt sunget på ulike språk over hele verden i den kristne kirken. La oss be. Kom, Hellig ånd, med skapermakt. Opprett hva synd har ødelagt. Og glede i hvert hjerte giv, som du har født til evig liv. Amen. Velsignet er du, Gud,
Din er jorden og alt som følger den av ditt eget, gir vi deg tilbake. Foren din kirke og alle folkeslag og tungemål, like som kornet er blitt ett i brødet og druene i vinen, så gjør oss til ett med hverandre og med Herren Jesus Kristus. Ta imot oss og våre gaver i Jesu navn. Amen. La oss fortsette å be for kirken og for verden. Himmelske Far, takk for skaperverket og alle dine gode gaver. Hjelp oss å verne om ditt skaperverk og forvalte livet etter din gode vilje. Barmhjertige Far, vi ber for alle som lider. Vi ber særlig for de aller minste. Herre, miskunne deg. Vi ber for misjonsprosjektene våre i Egypt og Thailand. Vi ber for arbeidet til tro og medier. Vi ber for vår menighet og hele Jesu kirke. I dag ber vi spesielt for lille Olivia med familie og faddere. Form oss alle ved din hellige ånd, så vi kan leve vårt liv til din ære og til glede og nytte for vår neste, i tro, håp og kjærlighet. Gud, vi ber. Herre, du kjenner oss og vet hva vi trenger. I stillhet vil vi legge fram for deg det som ligger oss på hjertet. Gud, vi ber. Herren være med dere. Løft deres hjerter. La oss takke Herren vår Gud. Vi priser deg, evige Gud. Du som har skapt verden og alt som er i den, der i deg vi lever, beveger oss og er til. Sammen med din menighet i himmelen og på jorden, lovsynger vi ditt hellige navn. Vi takker deg, all godhets kilde. Du sendte din sønn, han ble korsfestet og sto opp fra de døde. Han åpnet skriften og åpenbart seg for sine venner, da han brøt brød og ga dem. Nå ber vi deg, la din hellige ånd komme over brød og vinen, så våre øyne åpnes, og vi kjenner ham igjen som vår korsfestede og oppstandende frelser. Vår Herre Jesus Kristus, i den natt da han ble forrådt, tok han et brød, takket, brøt det, ga disiplene og sa, ta imot og spis,
Dette er min kropp som gis for dere til syndenes forlatelse. Likeså tok han begeret etter måltidet. Han takket, ga dem og sa, drikk alle av den. Dette beger er den nye pakt i mitt blod som utøses for dere til syndenes forlatelse. Gjør dette så ofte som dere drikker av den til minne om meg. Skal vi be. Hellige Gud, fyll oss med din ånd. Gi oss brennende hjerter, så vi i undring og glede tar vare på ditt ord og viser barmhjertighet mot den som lider. Bli hos oss, også når vi tviler og sørger. Gå med oss inntil savn og smerte har veket for evig jubel og lovsang. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Guds fred være med dere. Nattværen så vil vi synge i sammen, og vi har to stasjoner i dag der vi kan få ta imot nattværen. Dere som sitter på denne siden kan i dag gå bak, ut i midtgangen og bak, og rundt opp igjen på siden. Vi som sitter på denne siden kan begynne å gå opp langs siden der, ta imot brød og vin, og så går vi ned igjen midtgangen. Salige de som sitter til bords i Guds rike. Kom, for alt er gjort ferdig. Oh.
Den korsfestede og oppstandne Jesus Kristus, han har gitt oss sitt hellige legeme og blod, som han ga til soning for alle våre synder. Han styrker oss og holder oss oppe i en sann tro til det evige liv. Fred være med dere. Skal vi be. Vi takker deg, himmelske Far, for dine velsignede gaver. Vi ber deg at du ved disse gavene vil bevare oss i troen på deg, forene oss i din kjærlighet og stadfeste i oss håpet om det evige liv. For Jesu Kristi skyld. Amen. Prise Herren, Gud være lovet, halleluja, halleluja, halleluja. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.
Gå i fred og tjen Herren med glede i den hellige ånds navn.